En av de store utfordringene vi har hatt på rusfeltet er jo at vi har ikke klart å skape arena for samhandling og dialog mellom spesialisthelsetjenesten og kommunene. I Trøndelag så har vi etablert 8 lokale læringsnettverk med representanter fra spesialisthelsetjenesten, fastlegene, brukerorganisasjonene og kommunene. Og der jobber vi med brukermedvirkning, samhandling og tjenesteutvikling. Vi har fått utviklet dialogmeldinger i vårt journalsystem, der vi kan sende og motta beskjeder angående våre pasienter. Og dette kan sikre bedre samhandling med fastlegene, der vi kan etterspørre blodprøvesvar, vi kan spørre om andre medisinske opplysninger, og fastlegene kan spørre oss. Og dette letter jobben vår når vi slipper å sitte i telefon, og vi kan sende meldinger og motta meldinger på en sikker måte. Sammen med våre kommuner og brukere av tjenestene så har vi utviklet samhandlingsforløp. Og samhandlingsforløpene de beskriver tilbudet til barn og unge med psykiske helseplager på tvers av kommune og spesialisthelsetjeneste. Så de beskriver tilbudet både før, underveis og etter et pakkeforløp i BUP. Og tilbakemeldingen vi får fra kommunene er at det er blitt mye tydeligere hvem som skal ha et tilbud i kommunen, og hvem som skal henvises til pakkeforløp i spesialisthelsetjenesten. For oss er pakkeforløp egentlig en etterlengta kvalitetsforbedring. Vi er vant til standardiserte pasientforløp og tenker at dette er enda en forbedring av gode pasientforløp. Pakkeforløp er en omfattende endringsprosess, og det er viktig at vi som ledere er både tålmodige og utålmodige på samme tid. Vi må være utålmodige etter å få til endring, samtidig så må vi erkjenne at det er en stor omstilling for våre behandlere. Og for å sikre lik og riktig praksis, så tror vi det er viktig å bruke tid i fellesskap på å skape en felles forståelse av hva som skal gjøres og hvordan det skal gjøres.